I fjor var Norge på førsteplass over verdens lykkeligste land I en rapport fra World Happiness Report. Men I år vi på andreplass. Vi har spurt folk I Volda hva de definerer som lykke. Lykke for meg det vel egentlig å ha de som jeg glad I og de som glad I meg nær meg. Det omringet av folk som gir deg glede av å leve. Nei, det noe å ha det bra å kunne flire litt I alle fall da. Altså, man må kunne le I alle fall hver dag, så det I alle fall viktig. Altså, det man kunne le av, det synes jeg gjør det lykkelig I alle fall. Ja. I think happiness is the ability, like, being able to be who you are, who you want to be, and doing what you want to do without having any regrets. Lykke, det å ha det kjekt I hverdagen, gjøre ting man liker, og være med mennesker man liker. Ha en meningsfull hverdag. Det tror jeg helt sentralt. Jeg har vel egentlig to svar på det. Sånn, det kjedelige svaret noe det at det en kjemisk prosess som skjer oppe I hodet, som gir signal at du ja, nå du lykkelig. Men det andre svaret vel egentlig litt mer med hvor du selv føler du I din egen livssituasjon. Altså du tilfreds med tilværelsen din. I can't think of a definition, but I think you're happy when you're content with yourself. And like happiness could mean different things for different people. For example, for me, food is happiness, you know.